Ok, kamera i posisjon, lyd. Vegard? Ja? Det kjører bra. Ok. Jeg har lyst til å trekke en personlig linje bakover i min slekt. For selv om jeg ikke er utøvende kunstner, så har jeg en kunstner i familien. Bestemor Jensvold, hobbykunstner, men anerkjent av få. Og hun var veldig flink til å inkludere oss i prosessen. Sånn gjorde hun. Når du synes ikke jeg er med i bildet her, om jeg bare kunne gått på toalettet? Ja. Ja, takk. Okay. Igjen, det er femte gang på 10 minutter. Ingen andre har tenkt å gå på toalettet. Men det må han, så må han, liksom. Det... Du ødelagte tagningen. Du gikk inn i bildet. Du gikk inn i tagningen. Jeg skulle gjøre sånn. Sånn, sier bestemoren. Hæ? Han er greit for deg. Ja. Jeg bruker det i forkant. Kjeft. Sånn gjorde bestemoren min da hun var ferdig med maleriet. Hun var veldig flink på å si ifra. Kom opp og se. Jeg skulle spørre om Eirik har hørt det med nå. Ok, men vi har... Det er manageren? Ja. What's up? Jeg lurer på han, Emire. Har han respekt for dette her? I think it sounds like he's just in the bathroom. Listen up, cats. You gotta fix your boy up. Or I'm gonna do it. This is my... I don't think you're gonna be doing anything, Emire. Okay, this is my show. Okay. It's gonna expand my role. From a comedian. To what? To a real... What do you call it? Programleder, vet du? Showrunner. No, that's producer. TV host. Host! That's important to me. Okay. And my mother. And he's standing in the way, so you gotta fix your boy up. You know what? I don't need to take this from you. Your breath smells like garlic. The show That's is intentional. Boring. That's intentional. The show is boring. There's no show without Emir, okay? So okay. I'll go talk to him, mm-hmm. but we don't need this. Because if we're okay. gonna get this bullshit, we could just leave. Mm-hmm. He needs to be able to do what he needs to do, okay? Take a shit. Helt you want us to go? Ikke det helt. Okay, I'll talk to him. Super. Chris, can you move? Yeah, better than that. I don't want to be in here right now. Greg, can you just fuck off for a second? Emir, what's up, dude? Hey. Jeg vet ikke hva jeg holder på med her. Åja, du får ikke hente det i dag, nei. Ok. Nei. Ja. Ja, men du, vet du hva? Jeg kan bare stikke innom galleriet, og så kan jeg plukke det med meg, for jeg er rett i nærheten. Ja? Ja, høres det greit ut, eller? Ja. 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 Ja, kjempefint, Chirac. Ja, ja! Ja, det er veldig bra. Ja, nå må du hilse den andre også. Ja, ja, ha det godt, du. Ha det godt. Ja.